når det plutselig er det som skjer på banen som er det eneste som betyr noe. Vi er i gang, vi. Med festen her i Bodø. Det har vært noen gode tilløp, men ingen store sjanser enda. Løftet ballen fra Brede Mo opp mot Pellegrino. Og ligger den mot Salte, så kommer skuddet, og det stopper de opp. Patrick Berg, som løsner dagens første. Børka går innover. Han mister til Mokhtar Diop, som igjen mister til Grønbæk, og da Grønbæk mot Pellegrino, så kommer skuddet i lengste. Han klarer ikke å tre den inn på klassisk Pellegrino-vis. Hele Aspmyra skjønner hva han har tenkt å gjøre. Han har truffet så mange ganger tidligere. Han var Pellegrino. Men denne gangen ble det et stykke utenfor. For et dårlig balltreff. Han sklir litt av foten og går langt både over og utenfor. Mokhtar Diop prøver å hedde gjennom mot Utmarksbakken. Pellegrino inn mot Patrick Berg. Her kan det skytes. Han prøver skuddet også. Grytebuss redder, men gir bort en corner i samme moment. Så vanskelig som mulig for Norges beste fotballag. Bjørkan kommer seg fri, men ballen rett i Grytebuss. Det er jo initiativ som det der, da. Fra de litt dypere spillerne i banen, en Bjørkan, en stopper. Kan være med å skape litt ubalanse for Ålesund. Vi ser hvor lett Bårdrup vinner ballen tilbake. Prøver den lange mot Ødemarksbakken, han blir for alene. Kommer løpet fra dype. Der er Pellegrino inn i 16 meter med Pellegrino. Pellegrino! Grytebuss redder! Frøysa oppfatter situasjonen ørlitt for sent. Han trikser seg fram til en avslutning i høy hastighet der. Pellegrino er veldig godt gjort. Corner for det også. Patrick Berg inne på første stolpe. Og ballen er løst, den. Klareres til slutt. Sikker opp mot dommer. Spill videre er dommen. Ønsker ikke å gå til en ny sjekk, dommerne der. Og i stedet så er det veldig nært for Ålesund og Utmarksbakken. Så får du mulighet etter den corneren. Det så ut som Bårdgrunn-spilleren ikke var helt med på at den ble tatt så på surti. Pellegrino inn mot Grønbæk. Hva finner han på? Og Grønbæk skårer! Bodø-Glimt 1-0! Albert Grønbæk! Med målet i Sarpsborg. Og når gullet skal innkasseres, så er det han som skårer fra nesten død vinkel, selv om det er klart at den der fort blir registrert som et selvmål, dessverre. Nikolai Hopland. Ballen er jo ikke på vei mot mål. Da han treffer hofta til Hopland. Og skvetter inn i lengste hjørne. Ser her hvordan både Sugel og Saltnes er med. Hvis han flytter ballen videre til høyre. Viktige dager selvfølgelig for Bodø-Glimt, også etter dette her da. Pellegrino skal være der nå! Grytebuss i veien! Ballen ikke over linja. Pellegrino med
smerter, blir liggende inne I boksen hos Grytebust. Da velger dommer å blåse av. Får den muligheten igjen. Det jo strålende gjort av Bodø-Glimt når de spiller seg gjennom. Så det jo da etter avslutningen at han får seg en trøkk. Lurer på om han løper inn I Grytebust. Applaus deres. Ja, en strålende redning også da av Sten Grytebust. Holder jo Ålesund til en viss grad inn I matchen. Andre norske målskårere, det mulig å se senere I kveld. Når Villarreal skal I aksjon. Sørloth tatt en meget god start på sesongen. Ikke like bra for klubben hans denne gangen. Starter Sugel inn bak Kittolano. Der Sugel! Der Sugel! Ball I stolpen! Olsen klarer ikke å holde lenger på ballen. De vinner tilbake med en gang. Ja, nå det mye trøkk I det helgule. Bevegelsene mange. De gode. Bjørkan klarer å holde ballen I spill også. Grønbæk på ferie igjen. Ja, får tak I ballen her, Ålesund. Meget godt gjort av Frøysa. Opp, inn til Melland, så vender de videre. Karlsbakk, han kan fyre, prøver å spille Ødemarksbakken. Nei, så skuddvillig Karlsbakk. Nå skårer han noen fine mål I løpet av sesongen også. Og den da mot Melland jo strålende ball, og keeper kommer ut! Så populær tidlig her, Brøndbo. Sett 45. Eliteserieminutt. Så fikk han en meget kvalifisert redning også. Ja, så synger publikum navnet hans I tillegg. For en følelse og for en match å få være med på. Det lagt til 2 minutter. Kan skje ting på den tiden. Patrick Berg gjennom mot Pellegrino. Gjennom mot Grønbæk, og så det mulig igjen! Da det pause på Aspmyra. Et mål har det blitt. Ja, dette blir en meget spennende og forhåpentligvis severdig andre omgang også. Mellom to lag som har alt å spille for. Ålesund med litt mer ball de første 2-3 minuttene av omgangen enn det vi omtrent så I hele den første. Må ha scoring. Noen få poeng I Oslo. Sandefjord så vi ledet 3-0 mot Rosenborg. Ålesund nede, sånn som alt står seg nå. Her da! Det en bra mulighet for Bjørn Martin Kristensen. Så det Bjørkan. Plass ut hos Patrick Berg. Og så det Grønbæk, så kan han skyte. Og den detter til Pellegrino!
muligheter nå. Eliteseriens toppskårer. Nå poengkonge. Akkurat som Sten Grytebust har noe imot Pellegrino. Her prøver å hindre han og har lyktes meget godt med det så langt. Men en gang har da likevel Bodø-Glimt klart å overleve. Direktivene er klare, og her er Pellegrino. Det er tre mot tre nå. Pellegrino mot de opp. Drar seg forbi enkelt. Pellegrino som reddes på strekk. Får en ballen. Og Amidou Diop blir også liggende her. Vi tar situasjonen først. Pellegrino mot Diop. Leker seg forbi. Og så er det da Hopland som virkelig gjør opp for at han kanskje var sist på ballen. Noe uheldig. Da Bodø-Glimt tok ledelsen. Her redder han jo et mål, tenåringen. Ut mot Pellegrino. Det er en veldig fin ball fra Bredemo. Pellegrino drar seg innover i 16-meteren. Så tupper han den inn! Frøysa og Grytebust diskuterer. Det betyr like lite, for her er poengkongen i norsk fotball! Amal Pellegrino! Dette var en klønete, nedrykkspreget involvering av Ålesund. Men det er et mål som er en toppskårer verdig. De stygge målene betyr akkurat like mye som de andre. Skal skjerme den inn til keeper. Grytebust gjør ingenting. Og da er plutselig muligheten der til å tuppe ballen videre. Byttes litt også. Tobias Gulliksen! Med 30, Amal Sørensen! Sjøvold inn, Sørensen inn. Inn med Gulliksen også. Pellegrino og de to bekkene som har gått av. Så Fredrik Sjøvold. De feil må bli seriemester for første gang, også Trønderen. Liten varsjekk er det faktisk. Ja, den der blir faktisk ikke godkjent. Og der er det over. Bodø-Glimt er seriemestre 2023. Ålesund spiller i Obos-ligaen i 2024. Gratulerer med dagen til